Kullås er ikke akkurat det mest spennende med tur. Men det er vanvittig viktig. Og det er den luktfrie, dødelige gassen som kan gjøre at du enten svimer av, eller i verste fall går bort, hvis man ikke tenker over det. Så jeg tror det er viktig å snakke litt om det. Hvordan det oppstår, hvordan man kan unngå det, og når man burde være obs på her kan det dannes kullås. Så det er det jeg tenker vi skal gjennomgå i dag. Det man ofte er redd på, da, spesielt på lengre turer, og fyring vinterstid og inni telt, er det som heter kullås, eller CO. Det oppstår når brenneren ikke brenner drivstoffet helt rent. Kullås er noe du ikke trenger å tenke på når du bare kosefyrer og ikke har noe sjel eller sånn oppå. Da blir ofte verdiene såpass lave, og den vil forbrenne alt sammen. Fordi som vi har veldig nøye forklaring på akkurat hvordan dette funker, så er det rett og slett at når hydrokarboner, som er bensin eller gass, forbrennes, så blir det gjort om til CO, og så trenger det gjerne enda mer varme for å gjøre om CO til CO2. Og hvis du da har en skjele stående oppå med noe kaldt i, som da skjøler ned denne flammen, så vil du da gjøre at førsteprosessen over til CO går greit, men du har ikke nok varme igjen til å konvertere det videre til CO2. Og ved å bruke en sånn skjele som det her, så har Forsvarets forskningsinstitutt gjort beregninger på at akkurat med denne skjelen her, så vil du få ca. 10 ganger så høye kullåsverdier som en skjele som er helt flatbundet. Men for å spare enda mer vekt, da, spesielt i fuel på lengre turer, så kan det ofte være greit å ha en skjele med en såpass varmeveksler under. Varmeveksleren gjør at du har det vanlige skjelearealet, men ved at varmeveksleren har mange vendinger av dette her metallbiten, så tilsvarer det at du bretter ut hele dette her metallsirkelen her, og får da et vanvittig mye større areal da, som kan ta opp. Så dette tilsvarer da at skjelen er kanskje 3 ganger så stor da, bare på grunn av alle disse viklingene. Det som derimot kan begynne å bli farlig er hvis du har feil brenner med denne skjelen som skaper veldig mye mer kullås. Da kan det begynne å bli ekstra farlig. Denne brenneren her i seg selv produserer veldig lite kullås. Og det kan blant annet være at avstanden her er såpass stor, fordi ved å ha avstand mellom, så får du mer avstand til flammen, og den blir ikke så rask skjøltende. Men en annen veldig populær brenner, som er MSR Whisperlite. Hvis du da kombinerer Whisperlighten med denne skjelen her, så vil du få et kullåsutslipp som er 50 ganger høyere enn dette oppsettet. Og ved sånne verdier da, så begynner det å bli farlig, fordi kullåsen binder seg til blodet og gjør at du ikke da kan ta opp oksygen, og det er altså ganske lang nedbrytningstid, så det tar lang tid før kroppen kvitter seg med det. Derfor er det også viktig å ha god lufting når du fyrer spesielt inn i telt. Fyrer du ut i frisk luft, så har dette ingenting å si. Men med en gang du kommer lukket inn, så er det viktig å passe på disse tingene. Og for de som vil ha enda mer informasjon, så skal jeg linke til Forsvaret sin forskningsinstituttartikkel under her, hvor det står mer om hvordan de har testet de forskjellige brennerne, og hva dette resulterte i kullåsutslipp. Men uansett så tror jeg det er viktig å vite at kullås eksisterer og er farlig, og det vil dannes i hovedsak når du da skal smelte snø. Kullåsutslippet med en skjele med snø eller is i er ca.
100-200 ganger høyere enn når du bare brenner brenneren helt rent, typisk kosefyring. Det var egentlig det jeg hadde. Og for å oppsummere, så dannes kullos ved at brenneren ikke forbrenner brenselet ordentlig. Og det jeg tror det er viktig å huske på da, er at noen brennere har et vanvittig mye høyere kullosutslipp enn andre. Og noen skjeler har også mye høyere kullosutslipp. Og hvis man da kombinerer dette her feil, og ikke er klar over det, så kan du få vanvittig høye kullosutslipp, som igjen kan være veldig farlig. Og det finnes flere eksempler på at folk både har svimt av og gått bort ved at kullosverdiene rett og slett ble for høye. Så jeg tror det er viktig å i hvert fall ha et bevisst forhold til når det fyres i telt, spesielt om vinteren med tanke på snøsmelting og sånn, på lufting og hvordan type brennere og skjeler man har. Så det var det jeg hadde. Er det noen spørsmål? Kommenter under. Og så håper jeg du liker filmen hvis du synes den var bra. Og om du ikke har trykket abonner, så trykk det under. Og så ses vi i neste film.